RST forkurs, oppgave 6.21. Her er det masse tall, så det gjelder å skrive det ned. Så en gassmengde har volumet sånn og sånn, og trykket sånn og sånn, og temperaturen sånn og sånn. Og så gjennomgår den ulike prosesser. Så det den starter opp med, det er volum, da kaller jeg det V1, lik 1,50 kubikkmeter. Trykk 200 kilopascal, og temperatur er 20 grader Celsius, 20,0 grader Celsius. Det gjør jeg med en gang om til Kelvin, til absolutt temperaturskala. Så 20,0 pluss 273 Kelvin. Den 0,0 der, den er litt tvetydig akkurat her, fordi oss bruker ikke sånn nøyaktighet i absolutt temperaturskala, for da skulle det gjøre 273,15. Så det her blir 293 Kelvin. Det er starttilstanden. I A så blir gassen presset sammen til 1 kubikkmeter. Og temperaturen forblir uendret. Så da sier jeg V2 er lik 1,00 kubikkmeter. P2 er ukjent, T2 er lik T1. Den er den samme. Temperaturen er uforandret. Hva blir P2, er spørsmålet. Så da sier jeg at, vel, P1, V1, T1 er lik P2, V2 på T2. Og siden T2 er lik T1, så forsvinner de fra ligningen. Jeg korter det vekk. Jeg ganger med T1 for eksempel, og den vil da ta begge to. Så jeg sitter igjen med P2, V2 er lik P1, V1. Da flytter jeg om. Altså P2 er lik V1 delt på V2 ganger P1. Der satte jeg det opp. Jeg kunne tatt P1 ganger V1 delt på V2, men nå satte jeg litt opp på den fine måten, eller på en sånn symmetrisk måte, så du ser at P2 blir likt trykket i P1 ganger volumforholdet. Så hva blir det i tall? P2 er lik V1 1,50 kubikkmeter delt på V2 1,00 kubikkmeter. Bare fine enheter her. Der kan jeg korte ganger opp P1, som er 200 kilopascal. Så tallene blir runde og fine. Her får jeg 1,5 ganger 200, 300 kilopascal. Og det er svaret. Jeg har den nøyaktigheten. Jeg har 3 gjeldende siffer her. Så det er godt nok svar. 300 kilopascal er det da som skjer, er det trykket du får etter å ha gjort den endringen. Så du holdt temperaturen konstant, og trykte da sammen gassen, reduserte volumet. Og da får du trykkendring på den måten. Så det var A. I B så blir trykket redusert til 150 kilopascal. Så altså P3 er lik 150 kilopascal. Det er nå på 300, så blir det redusert til 150. Blir halvert altså. Hva blir volumet? Det er et spørsmål her. Da må jeg skrive den først, og så være helt samme for rekkefølgen. Så V3 er ukjent.
P3 er 150 kilopascal, hva med temperaturen? Uendret temperatur. Så T3 er også lik T1, som er lik T2, for en saks skyld. Så der får jeg en veldig tilsvarende situasjon, at T-en vil falle ut av ligningen på den måten her. Så da kan jeg si P3 V3 delt på T3. Det samme om du tar eneren først, eller toeren, eller treeren. Det samme hva for. Nå skal det være lik enten P2 V2 på T2, eller P1 V1 på T1. Det kunne jeg godt brukt. Det samme hva du bruker, fordi det forholdet her er konstant. Så, men la meg ta den siste verdien. Det er kanskje det mest naturlige. Igjen, jeg ganger med T. T2, for en saks skyld. De er alle lik. Så T-ene forsvinner, det er kortest. Og jeg sitter igjen med P3 ganger V3 skal være lik P2 V2. Så P3 V3 er lik P2 V2. Altså, så deler jeg på P3, og får at V3 kommer litt utenfor kameraet her. V3 er lik V2 ganger P2 delt på P3. Altså, så det fikk jeg bare å dele på P3 her. Så det blir V2, den er 1,00 kubikkmeter. P2 delt på P3, så det blir lik 300 kilopascal, det er P2. P3 er den nye, 150 kilopascal, ganger da 1,00 meter i tredje. Så det blir lik 2. 300 på 150 blir lik 2 ganger 1. Så 2,00 meter i tredje, det er min V3. Så volumet blir da dobbelt. Så temperaturen er holdt konstant, trykket blir halvert fra 300 til 150, da blir volumet dobbelt. For de henger sammen i en tett relasjon. Så det var B. Så fortsetter jeg med, så hele veien her er det å sette opp det her. PV delt på T er lik tilsvarende for en annen tilstand. Så i C da så har vi at volumet, hva er volumet dersom nå temperaturen øker ved uendret trykk? Så la oss skrive opp V4, den er ukjent. P4 er lik P3, den skal være konstant, uendret trykk. Og temperaturen er det noe som øker, eller endrer seg. Den er lik, T4 skal være lik 157 Celsius. Så det er 157 pluss 273. Da får jeg det i Kelvin. Som blir 130. Kelvin. Sånn. Og vel, da er det igjen samme greiene. Så la jeg fortsette her. Så da sier jeg at P4, V4 og T4 er lik P3, V3 og T3. Nå er det slik at
P4 og P3 er de samme, så de går mot hverandre. Og jeg setter med V4 på T4, jeg lik V3 på T3, og det jeg skal finne er V4. Så da ganger jeg med T4 her og får den på andre siden. Så altså V4 er lik T4 på T3 gange V3. Og det er da 430 Kelvin, T4, delt på T3. Og hva er T3? Jo, den er lik T2, som er lik T1, 293. 293 Kelvin, sånn, gange V3. Og den er 2 meter, 2 kubikkmeter, 2,00 kubikkmeter. Som jeg da regner ut, 430 delt på 293. Så V4 blir da lik 2,935. Skal vi se, jeg må ta med ett siffer til her. 5,2 meter i tredje, for jeg skal runde den av til 3 gjeldende siffer. Og for å vite om den 3-en her skulle gå opp eller ned, så var ikke det nok å se på 5-en, for jeg visste ikke om den 5-en var avrundet. Men det er den ikke, for den kommer fra neste tallet her er 2. Så her er det 5 som er gyldig, og det blir da 2,94 kubikkmeter, som er volumet i C. Greit. Så da har vi funnet masse forskjellige trykk og volum for ulike situasjoner. Og i det skal vi tegne et PV-diagram for prosessene. Og for å gjøre det så vil jeg tegne opp, skal vi se, lage meg en liten tabell, P, V, for 1, 2, 3 og 4. P vil jeg ha i kilopascal, og V vil jeg ha i kubikkmeter. Så egentlig delt på da. Det kan alltid si sånn, delt på. Så trykk for 1, det er starten. Hva er P her? Jo, det er 200. Og volumet er 1,50. Det var utgangspunktet. Det jeg fikk ut av A da, det er at P blir 300 kilopascal, mens volumet er 1,00 kubikkmeter. I B, som er kalt tilstand 3, så er trykket 150 kilopascal. Volumet regner jeg ut til å bli 2 kubikkmeter. Og til slutt, i C, så får jeg at der er trykket det samme, 150 kilopascal, og volumet blir da 2,94 meter. Så det her er den tabellen jeg skal tegne opp. Så du ser at temperaturen er ikke med i et PV-diagram. La meg da prøve å tegne et diagram som inneholder cirka det her, så sånn. Volum, trykk. Så volumet skal gå fra 1, 2, 3 her, og trykket skal også gå opp til 1, 2, 3. Ja, nå kunne jeg godt ha byttet om på disse kolonnene. Så jeg starter opp med tilstand 1, da er volumet
Så la meg sette på tall her. 1, 2, 3. Det er altså i kubikkmeter. Trykket her, det er i kilopascal. Så da er det 100 her, 200, 300. Så tilstand nummer 1. Der har det volum på 1,5 og trykk på 200, så det er cirka her da. Der er tilstand 1. Tilstand 2, det er volumet gått ned til 1, og er gått opp til 300. I trykk. Så hvis jeg kaller den 1, og den 2, så altså jeg starter på 1,5, 200, så går jeg opp til 1 og 300. Og da er det slik at her er det konstant temperatur, så for å komme her, da følger jeg en sånn hyperbelbane. Det er litt vanskelig å tegne det med tusj, men sånn da, og så setter jeg også på en pil, bare for å vise hva vei jeg går. Så opp dit langs en hyperbel, ikke så lett å se her. Så skal jeg til punkt 3, det er volum 2, og trykk 150, her cirka. Det er 3-en. Vel, nå skal jeg gå herfra ned, så jeg vil bli gående ned langs den samme, faktisk. Ned langs den samme til punkt 1 og dit. Så akkurat her er tegningen min litt dårlig med tusj. Med blyant blir det sikkert litt bedre. Ned sånn, så den starter her, jeg går opp langs en hyperbel, så går den ned igjen her til punkt 3. Og så skal da trykket forbli konstant, mens volumet øker opp til nesten 3. Opp sånn til 4. Punkt 4. Så det her er et PV-diagram. Nå skulle det her vist at det var en hyperbel. Det var ikke så lett å få til. Så kanskje han skulle dratt ut x-aksen litt. Lage en litt finere, større figur. Nå ser det ut som en rett linje, men det er det ikke. Det er altså en hyperbel, fordi det går som 1 over x. Altså, parentes, ved konstant t, så får oss at P1, for eksempel V1, er lik P2, V2, så her tegnes P2, så P2 er da lik P1, V1 delt på V2. Altså du får en som i en f av x er lik en eller annen konstant delt på x. Er det du får her, tilsvarende. Som er da en hyperbelfunksjon. Greit, så det her var en parentes. Så, men PV-diagrammet ser nok sånn som det her ut. Ja, så det var oppgave 621. Den var omfattende, masse regning. Men hele veien er det å bruke den ligningen her. PV delt på P ganger V delt på T for en viss tilstand er lik det tilsvarende for en annen tilstand. Og så er det alltid da en av opplysningene du mangler. Så får du sjonglere litt med den ligningen og få ut den ukjente alene på venstre side. Og smelle inn tallet og få ut svaret da. Og pass hele tiden på enhetene. Her var det veldig enkelt, fordi det var standardenheter som da kortest, og det ikke var noe problem. Så er det til slutt det her med å tegne PV-diagram, og det kan ha med fordel tillate seg å bruke litt masse papir på det. Ja, godt.